har vi i Svelvik i Fossekleiva sammen med termosen. Vi har invitert til vårbrus. Det piker, vin og sang som tema. Og nå det lørdag 30. april i dag, og vi gleder oss. Vi skal ha mat, og vi skal ha mye moro utover kvelden. Kjempeartig. Håper det blir flere ganger. Ja.